Hallo! Velkommen til blogg nummer 1. Velkommen til USA. Ja, jeg er Louisiana Baton Rouge. Yes. Begynner bloggen bra. Begge har korona. Covid-19. Vi trodde vi skulle egentlig dele den, men det føles sånn ut. We're still alive. Oh, yes. Yes. Viking power. Nei, hvis vi skal komme til sal. Jeg heter Helle. Dette er storsøster min. Anne Vilde. Vilde. Heter Anne her i dette landet. Ja, jeg heter Anne. Ja, jeg heter Helly. Helly. Ja, de klarer ikke å si navnet. Ja. Nei. Jeg er 18. 22. Ja. Gammel. Ung. Ja. Folk på at jeg ser eldre ut, og det er alltid veldig kjekt. Ja. Jeg ser bare at jeg er 50. Grunnen til at vi startet denne YouTube-kanalen her, er for å vise hvordan vi har det i USA. Og for å få fram stuping, altså det vi holder på med. Det er grunnen til at vi er her nære. Har du kjent råd hvis du ikke? Nei, det... det er dyrt. Ja, det er det, men vi må stupe og trene for å opprettholde stipendiet vårt da. Men jeg har vært her i 2 uker, og for alle som... Og at korona i 2 uker. Og korona i 2 uker. Ja. Så det startet bra, men i hvert fall det blir stortrives. Seg vel her. Ja. Dette er mitt 3. år. Ja. Har ventet på at hun skal komme bort, så det var veldig herlig å få deg bort her nå. Takk, takk. Kose oss. Veldig. Det ble ikke lei av meg helt ennå. Nei. Du har jo vært stuck med meg. Åja, ja. Det er så mange år før det. Ja, ja, ja. Men det ble veldig bra. Det ble interessant å se om det blir noen stupsesong dette året. Vi krysser fingrene for det. Håper på at det blir mye bra stubing. Men nå tar vi ikke bare juga om gangen for å se om ja, ja. Det blir verre. Men etter hvert korona så er vi ganske safe i 90 dager. 90 så, dager. Vi får i hvert fall 90 dager på trening. Yes. Så det er i hvert fall noe å se frem til. Det er bedre enn null. Ja. Så vi må se hva vi gjør i stubing. Stubing. Ja. Synkront. Begge to på likt. Ja, på likt. Både på den som går sånn, og den som står hardt. Yes. Men dette her er stupingen og annet for idioter. Ja. Nei, men vi må jo... Det er ofte som en som sier når jeg holder på med... Liksom, når jeg sier på engelsk da, diving, så tror de jo det, at det er sånn scuba diving. Ja, det er jo ikke det. Så nei. Men... og begge holder på med det individuelt da. Da har vi også 1 meter, 3 meter, 10 meter. 1 meter ikke holder med det. Ja. Vil det hate 1 meter og 3 meter egentlig? Nei, 10 meter er faktisk 10 da. Det kommer veldig an på dagen. Det kommer an på dagen, ja. men som jeg gjorde fra Stavanger, som mange kan høre, det har ikke 10 meter i det hele tatt. Nei. Så vi har jo brukt så å si hele livet på sjøen. Vi har en veldig supportiv familie. Mamma er dommer og trener, og pappa er da hovedtreneren vår. Som kjører oss frem og tilbake og med til Kristiansand, for det er den nærmeste teamet. Det kom jo en lang tid før den kom. Ja, den har vært der i 5 år. Ja. Nei, jeg tror det er litt usikker. Det kan tiden flyr. Men før det så var vi jo måtte kjøre helt opp til Hamar. Ja. Og da var det jo, det var mange timer i bil hver helg. Men da går vi ikke hver helg da. Nei, det var mer sånn hver sånn helgedag og sånn. Ja. Så hver gang julen og rundt om i sommerene. Ja, det har jo ikke vært en eneste sommer eller sånn juleferie eller hva det har vært, så uten stupning. Og det at da var det faktisk i år, det var det første. Ja, det er bra da. Ja. Det skal komme en pandemi for. Ja. Men akkurat vi føler oss jo veldig drit nå da. Jeg føler meg skamfeite og ja, det er liksom sånn... Jeg tror ikke komme meg opp igjen på teamet da. Jo, jeg hjelper deg. Du er opptatt på det. Nei, men det kommer til å ta tid før vi kommer tilbake. Spesielt etter korona da. Ja, men det ble veldig rart. For begge oss to hadde symptomer, så vi var ganske utslørt i et par dager. Men som sagt, det var ganske mild form i forhold til det som kan skje med andre folk. Mm. Som er veldig heldige, og vi føler oss bedre nå. Så nå er det jo egentlig bare å komme seg tilbake i mannet og jobbet så hardt med han. Ja. Så det ble veldig spennende da. Jeg har jo ikke hatt en annen trener enn pappa. Eller som hovedtrener da. Jeg har jo hatt Arvid. Hallo Arvid! Forhåpentligvis ser jeg igjen her. Ja. Det var bra. Som også har hjulpet meg veldig det siste året.
alle de to siste årene siden Vilje flytta, egentlig. Ja. Fordi etter Vilje flytta, så ble jeg på en måte... Slutta? Ja, nei, jeg har ikke det. Flytta, ja, veldig like ord. Ja, ja. Så var jo jeg så å si, alene på trening, eller jeg ble den eldste på en alder av 16. Og det er jo ikke så veldig normalt egentlig i forskjellige klubber som er. Så det å på en måte ta den der sjefsrollen og lederrollen når du er så ung da, gjorde meg veldig voksen med en gang. Igjen så har jeg jo tre søstre som har lært meg godt opp. De pusher meg til å vokse opp. Så jeg husker jeg skulle se på Disney på kvelden. Jeg ville se på norsk, sant? Det var det eneste jeg forstod. Jeg var sånn, nei, det er bare for unger. Ja, og ikke bare inget. Ja. Nei, men det var litt om oss. Vi, ja, som sagt, vi lager denne bloggen. Plan er bloggen, ikke bare... Ja, nei, det er en YouTube-kanal. YouTube-kanal, beklager. Men jeg får å raise awareness. Yes. For deg, vi. Ikke oss. Ja, og ja, oss. Så liksom, ja, vi er stube, vi har gjort det hele livet. Ja. Og det er sagt. Veldig bra. Men planen er at hun ikke skal bare sitte og snakke. Det er veldig bra. Hun vil ikke ha det. Nei. Så da går vi videre til det med sko, ja. Ja. Planen min var at vi skal ha en Q&A. Vi skal ha Q&A. Ja, jeg føler meg så jente da vi sier det. Ja, så er Q&A. Velkommen til Q&A. Okay. Så ja, vi har lagt... Det så jo veldig trist ut. Ja, så nei, nei. Det er boller også. Det er jo... Nei, nei, men vi... Så vi har lagt 10 forskjellige spørsmål. Jeg tror ikke vi skal alle. Men, nei, det var veldig mange. Men vi, tar, vi kan ta 10 totalt. Total. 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 Skulle snakke engelsk, men det går fint. Ok, men da tenker jeg at du begynner. Da, at det er jeg spørre deg da? Ja. Oi, nei, nei, nei. Jeg begynner. Ok, jeg begynner med denne. Da er det altså okay. Det spørsmål som jeg skal liksom, for å vise at det, meg og Vilde, vi er jo bestevenner og med søstre og med psykopartnere. Så bare for å vise at vi er ganske close da. At dere tror oss. Selvfølgelig, herregud. Uansett, her kommer første spørsmål. Ok. Favoritt matrett? Det var etterfell. Min! Etterfell av dessert. Ok. Ok. Det var det, tenkte jeg. Det er veldig... Det, er veldig det ligger etter spørsmålet. Men kjør. Alt liksom, alt på tallerkenen. Eller bare... Mindre du bare spiser en ting, I don't know. Biff. Biff? Ja, biff det skal være rare. Rare. Kuer skal si mø. Det skal være puls. Ja. Hva? Han kommer veldig bra fra. Ja. Frødhjertnøtt heter han. Oh, herlig. Pappa sin rødvinsaus. Og champignon og løg. Mm. Og fersk mais. Fersk mais, viktig. Ja. Det er bare det og du får. Det kommer litt an på hvordan du føler deg, men liksom... Jordbær duppa i sjokolade, det er alltid en klassiker. Ja. Mm. Da har du det, da får du søst på meg hvis du lager det. Ja. Ja. Veldig bra. Takk. Ja. Nå er det meg. Poeng til meg. Okay. Hvis du måtte valg mellom å være blid eller død... Nei, det står ikke blid, det må du lese. Blid? Blid? Jeg har meg blid allerede. Ok. Det er jo fløft. Det er verst å lese høyt i klassen, det synes jeg er helt grusomt. Og så når pulsen går av, ja, du vil ikke. Okay. Blind eller blind. Døv? Hva hadde du valgt for et spørsmål? Jeg vet det, det var, her var det, tenker jeg, for det var mitt spørsmål. Spørsmål nummer 4, og da kan du gjøre det 6. Du hadde valgt å være død. Jeg har ikke et valg. Du, fordi du heller faktisk, så å si, 50% døv allerede. Jeg er nedsatt. Du har nedsatt hørsel, og du har hatt mange operasjoner, og de har ikke vært... Men det hjelper veldig da, for det skrik og sånn, og jeg gidder ikke... Det er derfor jeg får alltid pes på at jeg snakker så høyt, men det er fordi jeg har vokst opp med hun, og hvis du skal ha noe inn i det hovedet der, så må du gaula. Så ok, greit. Nå er det meg da. En ting du sa frem til med å bo i USA, og en ting du vil savne med Norge. Men du bor ikke i USA da. Ja, ja, men du, nå har du bodd i min leilighet i 2 uker for korona. En ting jeg sa frem til, ok. Det er jeg som sa frem til det da. Åja. Så frem til å ha meg? Ja. Yes. Valid point. Mm-hmm. Hva er det samme i Norge?
Definitivt IKEA. Ja. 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 Shopwaller in my heart. Ok, din tur. Ja. Det er noe sånn teit. Hun vil ha bare med sånn dirty spørsmål, og jeg bare vil ikke ha det. Nå mister du jomfrudommen. Og da skal jeg svare på deg, sant? Ok, Helle mister jomfrudommen. Pappa? Nei, ja. Helle mister jomfrudommen når hun var... Du var vel... ja, 18. Vil du se måneden og sånne ting, eller? Nei, det trenger ikke gå ut med det. Men hun var over 18, så godt jobba. Det promoterer at vi mister jomfrudommen sent, spesielt i vår familie. Så godt jobba. Ja, hun har kjøpt ikke meg om å ha noe sex før hun ble 18, så bra, godt jobba. Jeg fikk strenge beskjed av Vilde. Ja, ikke noe sex før vi er over 18, i hvert fall. Nei, du vet ikke hva du vil. Ja. Min tur! Nei, gutt, for en dag. For en dag. Vi snakket om dette to dager siden. Nei, gjør vi det? Ja. Nei, vi skjønner om snabelen. Det er inn der. Vi gjør om snabelen. Hva har vi gjort med den? Ja, ja. Har dere sett på TikTok, sant? Der de går rundt sånn og klasker. Ja. Sånn frem og tilbake. Sånn, ja. Så lager sånn. Ja. Sånn, sånn. Ja. Det hadde du gjort. Vi snakker om tissefanten til gutter da. At vi gjør... Ja, akkurat sånn jenter gjør når vi gjør sånn. Ja, vi gjør det. Vi kjører det sånn. Ja, vi... Ja, og selvfølgelig å tisse ute i skauen og bare... For en drøm. For en drøm. Ja, for en drøm. Stedet for når du tisser som jenta, sånn som går langs leken på. Hva må du ha på når du sover? Helle, når hun sover, da er det bare en liten G-streng som må tes. Ellers så er hun klissenhagen. Så ja, det er så herlig da hun på bussen. Ja, det forandrer seg ikke når du sover. Det gjør du ikke. Det går ikke an å være mer åpen i denne familien her. Hvor mange har du klint med? Du skal svare på meg, vet du. Helle har klint med... mange. Jeg kom jo bare til den hore. Nei, du er ikke det, men Helle er veldig... Hva er jeg? Seksuell? Nei, det er jeg! Nei, hun er ikke, vi så jo på Paradise i går, hun er ikke løs på tråden, som hun sa. Som Erik Kvart. Ja. Nei, men nei, hun synes det er kjekt å være intim med gutter. Så jeg ville sagt, jeg bare ser et rødt tall, og det blir 20. Hæ? Ja, det er sikkert 50, men jeg skal være snill og si 20. Og forsvare deg. Ja, forsvare deg. Når vi går på fest da, så er det veldig rett å ende opp med meg i en antall, sant? For alle er liksom sånn... For hun er litt mer sånn, og når han skal bli kjøst, og han nå må bli kjøst, og så må han... Ok, og så er det enda bedre hvis det bare står alle sammen. Nei, det skal du ikke. Siste du skal. Hva er du mest fornøyd med deg selv? Jeg tror faktisk hun er mest fornøyd med puppene sine. Du er jo veldig glad i dem. Se, du smiler jo. Du holder på dem, ja. Ja, hun liker å holde på dem. Det er mest fornøyd med dem som puppene sine baller, liksom. Ja, nei. Æsj. Ja, de tar jo på, og holder jo på den hele veien. Vi snakker jo om dette her. Nå sier jeg, du blir hele tiden sur på meg at jeg sier at du er en gutt, og du bekrefter hele tiden at du er en gutt. Du sammenligner deg selv med en gutt. Ja, men liksom, vi har fått disse, de har fått de, sant? Ja, og heller utnytte de. Favoritt land du har vært i, og hvorfor er det ditt favoritt land? Vi hadde alt for lyst for, så må det være litt sånn. Jeg vet det. Ok. Favoritt land, og hvorfor er det favoritt landet? Og jeg skal svare på deg. Ja, ok. Kroatien, tror jeg. Må jeg ikke si at jeg er etter deg? La meg bare få dyp på det. Ok. Jeg tror det er Kroatien, fordi det er en av våre favorittplasser som er super. For det er utplassingen ute, så det er rett ved siden. Du går trapper ned, så er det strand. Pluss, vi er konkurrert der borte. Har veldig gode venner. Det er der vi tok treplass i EM Junior. Sammen. To poeng fra første! Skal vi forklare hvorfor det er? Still salty about it. Det var... Hun sier det min feil. Jeg sier det vår feil.
Ja. Ja. Med lærlingene. Ja, ja. Det var vår første YouTube-video. Jeg forhåpentligvis ble det litt mer. Vi får se hvordan dette blir. Men som sagt så er jo målet å få fram stuping. Få fram hvordan vi har det her i USA. Så vi har lyst til å vise litt skolen og sånne ting. Men bare komme oss tilbake. Ja, det er pretty no way. Men selvfølgelig det blir ikke akkurat den samme stemningen under viben som det ville vanligvis vært. Korona, åh, så mange ganger. Vi må jo snakke korona, korona. Ja, jeg vet det. Men, mye korona-greier. Men sånn her i USA så må vi gå med munnbind hele tiden. Vi må trene med munnbind. Masse kviser rundt ansiktet. Ja, det er jo så, uff, stakkere huden vår. Uansett. Så det er veldig mye som er annerledes, men likevel så er det... Det er jo ikke... Skoler er jo ikke avlyst enda. Så det går fortsatt rundt, og da skal vi prøve, når vi kommer tilbake på campus, så skal vi gå rundt og filme litt og vise hvordan vi lever og hvordan vi har det her. Altså vise litt stuping. Trening, stuping, hoopers. Ja, det var sikkert helt bra. Håper dere likte denne første videoen. Dette er vår første gang ever, så dette er veldig... Jeg tror dere merker det. Ja, det er veldig amatør i begynnelsen, men allikevel så er liksom... Vi skal få litt mer lys og mikrofoner. Intensjonene og drivene er der, og det er det viktigste du trenger i livet for å nå toppen. Eller dagens quote, eller? Dagens quote. Ja, keep driving. Keep driving, you got it. Girl power! Ok, jeg tror vi ender det der, vi må se om han. Okay. Allikevel, peace out, ha det bra. My fans, hello mamma og pappa. Og Rikke og Vanessa. Hva du vil da, liksom? Ja, du spør hva jeg vil da. Nei. Jeg sa den. Meg og Vilde filmet nettopp vår første YouTube. You better freaking like it!